folkens. Det som skjer nå er at klokka fem, og jeg skal reise til Gran Canaria. Nei, vi skal ikke til Gran Canaria, vi skal til Mugan. Helt nytt åpnet SAS Hotel, som jeg tror var Radisson Blu. Og nå driver jeg og varmer opp ommen til frokost, og skal spise det her. Og da koker jeg på noen vann for at det skal bli fortere kornt, og så har jeg noen søtpotet som jeg egentlig flyttet opp i der, og det angrer jeg på. For da kunne jeg brukt den her, så jeg skal prøve å bruke den på søtpoteten. Men allikevel spise kyllingsuppe. Masse kabler og masse. Men jeg må pakke videre, så vi kan ses i neste klipp. Da har vi akkurat kommet oss på fly. Kjører Ving, et sånt charterfly. Fy faen, jeg holder på å klikke på grunn av de der greiene fra kapteinen. Det er jo sånn, skrur dem av, skrur dem på. Og så kan du kjøpe filmer her, for jeg så at de hadde The Revenant og Star Wars The Force Awakens, men den var ikke mulig å ha, så det var litt synd. Men jeg har sikkert noen andre filmer her også. Prepare for landing. Akkurat nå så er jeg på hotellet. Jeg har en 450 kalorier av dagen min i dag. Men jeg er helt utslitt. Jeg har ikke energi eller noen ting. Jeg har noe som er grinig i sted fordi jeg er så sulten. Og innså at jeg egentlig ikke skulle spise noe mer, men så skal vi på en buffet i dag, og det koster såpass mye å spise der, og da kan du spise ubegrenset. Så i stedet for å ta et cheat meal i morgen, så skal jeg ta det i dag. Og det passer for så vidt greit også, siden det har begynt å stagnere veldig på vekta nå. Men hvis jeg tar cheat meal i morgen, så avhenger det at jeg går ned til 1700 kalorier i morgen. Og det begynner å bli hardt, men ja. Så er det sikkert mange som lurer på det med cheat meal. Det er flere grunner til å ha det egentlig. Det er for å klare opp i huet, oppleve å få mettets følelse, og spise ting du kanskje synes smaker litt bedre, og spise mer først og fremst. Men når du spiser mye, så øker det forbrenningen din, og når du sjokker kroppen med for eksempel mye karbohydrater, så kan du faktisk oppleve at du går ned i vekt, og at de karbohydratene blir laget av grunnlagerne, og at kroppen bruker såpass mye energi på omdannet til kalorier. Så, ja. Da blir det cheat meal nå. Kanskje jeg filmer noe derfra. Jeg får se. Her har vi pasta. Mye karb. Her har vi bulgur. Mye karb. Tortellini. Pasta. Type pasta. Mer karb. Kylling. Litt bacon og litt sånn pullet pork-aktig kjøtt. Her har vi blekksprut. Hallo. For noen sekunder siden så dere meg nesten litt og grine på do fordi jeg er så sulten. Nå er jeg nesten på å grine og grine, for jeg er så mett. Fy faen. Jeg er kvalm. Det må jeg si at jeg er. Det er ikke like ille som da jeg gjorde 10.000 calorie challenge på slutten, men jeg er jævlig mett og jeg blir kvalm. Og magen er proppfull. Jeg spiste to helt insane store porsjoner og skulle starte på tredje, og plutselig så sa det bare stopp. Jeg var så utrolig mett at jeg klarte ikke å få ned noe mer. Men det er jo sikkert mange som lurer på, jo du er på konkurransediet, nå er det sånn litt under fem uker eller noe sånt til konkurranse. Hva i helvete er det du driver med? Jo. Nå ligger jeg på 1900 kalorier, i morgen så skal jeg gå ned til 1700. Og det som er når du ligger så lavt, er at kroppen går inn i en fastemodus, hvor du får et mindre energiforbruk. Så du har ikke noe overskudd lenger. Flere av de klassen dine har sikkert merket det på at jeg har blitt jævlig stille. Jeg sitter nesten bare for meg selv, og jeg er bare sliten.
Og jeg orker ikke noe rundt meg. Så det eneste som hjelper da, det er mat. Åh, fy faen, jeg er så mett at jeg sitter og gulper. Det er mat, og da har jeg kanskje energioverskudd til å være normal i halvtime-time. For jeg går tilbake da, og være helt der nede. Og da er det det at du også har en lavere puls, gjennomsnittspuls i løpet av dagen. Dette har jeg også snakket med en på treninga på, og han sa det at på de lave dagene, så når han forbrenninga synker, så får han lavere puls. Og når du får lavere puls, så bruker kroppen mindre energi, ikke sant? For å ikke komme for hardt inn i denne modusen, så har man da såkalte cheat days. Cheat days er viktig for to grunner. Det er både for å få det mentale, men også for å få i gang forbrenninga igjen. Sist gang jeg hadde cheat meal, så gikk jeg ned en kilo dagen etter. Fordi nå som jeg har spist soyen så mye, jeg er helt utslitt nå, ikke sant? Og da er det fordi kroppen bruker masse energi og krefter på å presse den maten gjennom kroppen min, omsette den til energi, lagre protein som muskler, bringe mat til leveren, omdanne det der, bruke masse energi, ikke sant? Samtidig så sjokker du kroppen som bare det. Og når du har tomme glykogenlagre, så skal jeg love deg at de fyller seg opp. Og dette er noe kroppen ikke er forberedt på i det hele tatt. Og da bruker du masse energi på at kroppen skal prøve å tilpasse seg det. Og da tenker jeg, ok, nå er det tilbake, nå skal vi spise mye igjen. Da kan vi sette opp forbrenninga, for nå skal vi spise mye, og da må vi øke forbrenning og kjøre på her. Og plutselig dagen etter så er det tilbake og enda lavere, ikke sant? Så det er en måte å gjøre på. Viktig å legge til at dette er noe man gjør før konkurranse, før man skal stille i bodybuilding. Dette er ikke noe jeg vil anbefale som slanking for de som ønsker å miste vekt. Jeg ønsker å gå ned i fettprosent. Jeg ønsker ikke å gå ned i vekt. Jeg ønsker å være ganske... Jeg ønsker jo på en måte å veie mye da. Men å gå ned i fett, men liksom bytte ut fettet med muskler. Dette har jeg jo snakket om før. Men fy faen, jeg er sykt mett nå. Jeg fikk ikke filmet for mine kort ble fullt. Jeg fikk jo filmet litt som dere så, men ja. Jeg har sånn maten oppi her, vet du. Det ligger sånn mat langs ned hele halsen og helt ned til magen her. Jeg vet ikke hvor mye klokka er, eller jeg. Jeg skal sjekke. Jeg sitter også på YouTube. Klokka er 9:10. Og i tillegg så er det sånn at når du kommer på Madinen, så stiller du klokka en time tilbake, og jeg sto på klokka 4:30 i dag. Så det ble en ganske lang dag. Og jeg har også fått trent. Jeg fikk ikke filmet noe derfra, men jeg kan filme neste treningsøkt jeg skal ha på hotellet her. Og nå tror jeg sier takk for i dag. Natta.